lansering her I dag. Det var mange oppmøte. Det har vært spesielt å høre alle de andre ungdommene fra andre land snakke på sine språk. Og selv om vi minnes hver eneste dag dem vi mistet, så det nesten sånn at man ikke kan markere det nok. Så det å ta en pust I bakken I ny og ned, og også nå I valgkampen hvor vi kanskje savner dem aller mest, det betyr mye. Det samholdet og engasjementet som vi har når man møtes og minnes snakker som dette, det veldig ubeskrivelig, og det stort også å få lov til å være med på det, og jeg tror det betyr mye for de andre som med og markerer, for på en eller annen måte så det jo alle rammer. Mm. Og det tror jeg det veldig fint for mange å kunne komme på og ha en sånn type markering. Så det klart at det veldig fint å være her med det steinen som kommet opp her. Det gir rom for at man kan gå et sted og til ettertanke og minnes og hedre dem som man har mistet. Bakgrunnen for markeringen var jo at 22. juli I år så sto han Per Sture og Leina støtta her. Og det synes jo jeg var ikke noe jeg synes ikke det var noe godt å se, så da fant jeg ut at det måtte gå an å gjøre noe med det, og så var det jo det at vi hadde denne internasjonale leiren som var planlagt for lenge siden, og så tenkte jeg at hvorfor ikke ha en internasjonal markering, fordi at jeg vet at de ungdommer og de ledere veldig opptatt av det som skjedde. Vi opptatt av solidaritet og det å bygge nye alternativer I Europa. Så det jo bakgrunnen. Og dagen I dag, det synes jeg man kan beskrive med et ord, og det at denne året så fin og så fantastisk som man kunne forvente, for det at den vært sterk, det har vært utrolig flotte taler ifra denne, som kommer fra Europa, og rammer med bedre, og rammer med den musikken, og med Marianne og alt, har vært utrolig flott. Så det bare en ting å si, jeg overveldet. Jeg har en veldig god følelse og får det andre men det bare godt. Jeg veldig fornøyd. For meg så handler det om å videreføre Osta sine verdier, og gjerne inn I Europa. For vi har et Europa med stor arbeidsledighet blant ungdom, og det det viktig å kunne skape gode holdninger for alt kan skje. Og hvorfor ikke bygge I Sortland? Tenke, handle lokalt og jobbe globalt. Så det en veldig viktig markering. Hvordan var markeringen for deg? Jeg opplever den. Rørende. Det var sterk, og det stor symbolikk I det budskapet vi framførte på mange språk.